Velkommen til live fra Bergen. Jo, takk for det. Ja, til vanlig så pleier Bjarte Ystebø å stå her, men du er ikke Bjarte Ystebø. Nei, det stemmer. Det er ikke langt ifra. Men jeg heter altså Joel Ystebø, og jeg er sønn til Bjarte. Det er du, og du er veldig velkommen, Joel. Og sammen så skal vi lede denne kvelden. Jeg er veldig glad for at jeg ikke står her alene. Og det skal du få slippe. Men det er ikke bare du og meg som seerne skal få bli bedre kjent med å være med her i kveld. Vi får blant annet besøk av en av Norges mest kjente lovsangsledere, og han heter Vetle Jaransen, og det gleder vi oss til. Det blir spennende. Og Bjarte, han har reist til Amerika, og Hans har sendt oss noen reportasjer som vi skal få lov til å se. Og i tillegg så skal vi få i den nye spalten vår, Dette er vår menighet, så skal vi få et glimt ifra en menighet i Orlando i USA. Dette blir en sending fullstappet av utrolig mange interessante ting, så det er ingen grunn til å dra fra oss. Det er helt sant. Da kjører vi i gang. Det er skikkelig koselig, Joel, å sitte her sammen med deg. Og til vanlig så sitter Bjarte her, og han er redaktør, og han er politisk kommentator i Norge i dag. Men du har en helt annen rolle. Fortell oss litt om deg. Ja, det kan du si. Jeg får lov til å sitte litt på, hva skal jeg si, hin enden av bordet. Jeg får lov til å være bystyrepolitiker her i Bergen for KrF, så jeg har fått den muligheten til å sitte og representere Bergens befolkning i bystyret. Og så har jeg også et verv i KrFU som sentralstyremedlem, og få lov til å påvirke politikken på den måten. Så det er virkelig en stor, stor velsignelse å få lov til å påvirke på den måten, og være en stemme som kan tale for de kristne verdiene, og for det perspektivet på hele samfunnet vårt, også inn i politikken, i partipolitikken, og få lov til å påvirke, og også kunne se konsekvenser av de avgjørelser man får lov til å være med å fatte. Ja, og du kom tidlig inn i bystyret og inn i politikken, Joel. Ja, jeg gjorde egentlig det. Og det har også egentlig vært en stor velsignelse, og har fått muligheten til det, og få lov til å engasjere seg fra tidlig alder. På 13-årsdagen min så meldte jeg meg inn i KrFU, og jeg har vært medlem siden. Og det har vært veldig gøy å få den tilliten av partiet til å få til å gjøre ulike ting, og ha ulike verv. Og så har jeg gjennom det fått mange gode erfaringer som jeg er veldig glad for. Ja. Men hva er det egentlig som driver deg? Det er jo mange, de fleste ungdommer bruker kanskje ungdomstiden sin på gaming og alt sånt der. Hva som gjør at det er politikken liksom fanget din oppmerksomhet? Ja, det er et godt spørsmål. Det er nok mange som spør seg om. Det er flere enn deg. Nei, altså, nei, det er egentlig fordi jeg har en grunnleggende tanke om at jeg mener at de kristne verdiene skal også påvirke samfunnsutviklingen, og skal påvirke vårt samfunn også i fremtiden. Jeg har oppriktig troen på at min generasjon da, må velge om man ønsker å ivareta de verdiene, om man ønsker å være bærer av den arven, den kristne tro, de kristne grunnverdiene har vært for Norge gjennom mange år. Så det er jeg ganske opptatt av, og mener også at det vil få naturlige konsekvenser også for politikken, for hvilke politiske avgjørelser man tar, enten det er lokalt her i Bergen, men også selvfølgelig større nasjonale politiske verdispørsmål. Så det tror jeg kanskje er det som driver meg. Ja, men denne uken her i politikken så er det utrolig mye som skjer. Ja. Forklar litt, du som kan dette. Nei, det er selv for de av oss som får lov til å jobbe med dette litt, så er det kompliserte saker, sant? For det skjer veldig mye på kort tid. Vi har jo nå gått gjennom en valgkamp og fått det valgresultatet man har fått, og det gjør jo at man nå har et nytt parlamentarisk flertall i Stortinget. Man har et nytt parlamentarisk grunnlag som gjør at Erna Solberg nå i dag har søkt avsked, eller sagt til Stortinget at hun i morgen kommer til å be kongen om å tre av, og at det nå er Jonas Gahr Støre sin sitt
sin mulighet til å kunne styre landet videre. Så det blir spennende å se hva som skjer fremover der. Og også det som, nå har vi på en måte de formelle prosessene i dag, har jo vært at man nå har fått lagt frem et nytt statsbudsjett, som sittende regjering, altså Erna Solbergs regjering, har lagt frem. Og da er det sånn at da er det ganske kort tid før statsbudsjettet skal vedtas. Det er det viktigste politiske dokumentet som behandles gjennom et år. Og det kan da den nye større regjeringen flikker på og på en måte gjør det til sitt. Men selvfølgelig en del av de større prioriteringene og en del av de tingene som Erna Solberg i dag og hennes regjering i dag la fram, vil jo være også en del av budsjettet for neste år, som Jonas Gahr Støre og hans regjering kommer til å fremme senere. Så det var det som skjedde i dag, og i morgen så kommer da Jonas Gahr Støre og Trygve Slagsvold Vedum, som da er fra henholdsvis Arbeiderpartiet og Senterpartiet, til å legge fram sin ny plattform, som er framforhandlet på Hurdalssjøen. Så det er spennende å se egentlig hva som kommer til å ligge i den plattformen. Og det er egentlig det mye nå handler om. Hva er den nye politikken som denne nye regjeringen har kommet frem til? Hvordan skal de styre landet videre? Og så har jo ikke de flertall. Dette er en mindretalsregjering som egentlig hviler på SV sin nå, det første og fremst. De er det mest sannsynlige partiet til å samarbeide med de. Så det blir spennende å se hvordan kommer de til å manøvrere i Stortinget fremover. Og et av de spørsmålene som nok tror mange av oss har stått av, det er det som går på menneskeverd, sant? Og abort og eventuelle utvidelser av abortgrensen. Ja, hva tror du kommer til å skje? Hvordan tror du det kommer til å bevege seg fra forhold til sånn som det er i dag? Godt spørsmål. Altså, i dag har vi et lovverk som sier det at man har fri abort frem til 12. uke. Og så har jo da 4-5 rødgrønne partier, alle utenom Senterpartiet, gått til valg på en viss form for utvidelse. Noen ønsker å utvide fra uke 12 til uke 18, mens andre ønsker å utvide helt til uke 22, eller til levedyktighet, som da SV har skrevet i sitt program. Og det er jo da det som er deres primære politikk. Og så er det spennende å se hva er det som disse to partiene som nå har forhandlet frem lander på. Fordi at hvis de nå lander på at de ønsker å utvide abortgrensen til uke 18, for eksempel, som er Arbeiderpartiets primære standpunkt, og binder Senterpartiet til det, så er det veldig fort flertall for det i Stortinget. Men hvis Arbeiderpartiet og Senterpartiet blir enige om å ikke utvide, så er det ikke like sannsynlig at det blir flertall for det. For da er det egentlig ikke flertall på Stortinget for en utvidelse. Så når den nye plattformen kommer frem, og hva disse to partiene har bestemt seg for, det vil være ganske usaksgivende for hvilken abortpolitikk vi får fremover. Ja. Det blir veldig spennende og veldig alvorlig, faktisk. Men dette med statsrådpostene, det er jo, vi får nye statsråder. Har du noen tanker? Kan du gjette på noen? Ja, det er litt sånn det vi ungdommer kaller en juicy del av på en måte politikken, sant? Og der ser vi så i vandrehallen i dag på Stortinget at både Trygve Slagsvold Vedum og Jonas Gahr Støre ble spurt om dette her. Hvem er dine statsråder? Og man har jo en sånn fordeling på en viss antall statsråder. Jeg tror det er 8 eller 9 til Senterpartiet og 11 cirka til Arbeiderpartiet, utifra hvor store disse partiene har blitt i forhold til hverandre. Og det er jo spennende å se hvilke poster er det disse ulike partiene har prioritert, og hvilke er de ønsker å få. Og det er jo det som i hvert fall er lagt ganske klart nå, det er selvfølgelig at Jonas Gahr Støre blir statsminister, og at Trygve Slagsvold Vedum som partileder da blir finansminister. Det er i hvert fall ting som utifra det som har blitt meldt i mediene de siste dagene, er ganske klart. Ja, det er juicy. Men vi må snakke om KrF når du er her. For det har skjedd utrolig mye i KrF sin historie bare den siste måneden. Hvordan ser det ut fremover for partiet? Det er en spennende tid for KrF. Det er ikke det tvil om. Både om hvordan man skal reise seg igjen etter et valgresultat som ikke var det vi håpte på. Og så tror nok mange tenker det at noen vil sikkert oppleve at det vil være en krevende øvelse, mens andre av oss blir kanskje også motivert av det at både at vi kommer til å se hvor viktig KrF blir, men også det at man nå har et valgresultat som var ganske nærme 4,0, som er sperregrensen. Vi fikk 3,8. Så det pågår jo interne diskusjoner også, på hva er veien videre for KrF. Vi har jo et ledervalg, selvfølgelig, som det har blitt utløst gjennom at Kjell Ingolf Ropstad gikk av etter hvert. Og det vil jo på en måte være en del av den prosessen partiet nå går inn i. Så vil det selvfølgelig også være en politisk prosess. Hva er både de politiske prioriteringene for KrF, hva skal være KrFs primærpolitikk, og ikke minst også hvordan skal det kommuniseres ut til velgerne. Så det er jo en
en brytningstid for KrF nå om hva man vil være, og hvordan man skal kommunisere politikken sin, og også hvordan skal man manøvrere i et nytt politisk landskap med en ny rødgrønn regjering, med et bredt, mørke rødgrønn flertall, og hvordan skal KrF være en stemme i opposisjon til en sånn regjering? Ja, ja, det blir utrolig spennende å følge med på. Definitivt. Ja, det gjør det. Men Bjarte, han er jo i USA, og han har sendt oss en reportasje. For hvert år så dekker Norge i dag en konferanse i USA som heter Values Voter Summit. Og det er et veldig viktig møtested for kristenkonservative og for republikanske presidentkandidater. Og dette året så er det to ting som skaper mye optimisme. Det ene er abortloven, som bygger på den saken som kanskje er kjent for noe med Roe versus Wade, at den kan bli omgjort. Det andre er at det er ett år til kongressvalget, og det er ikke alle som er strålende fornøyd med president Biden. Så det blir veldig spennende. Og i år så har denne konferansen blitt flyttet fra konferansehotellet i hovedstaden og over til et menighetslokale. Og så har den endret navn. Så nå heter den Pray, Vote, Stand. Altså be, stem og stå opp. Det er jo egentlig det vi kan oversette det med. Og dette skjer etter et veldig turbulent år som 2020 var i amerikansk politikk. Og Bjarte har sendt oss denne rapporten her. Jeg står på Pray, Vote, Stand i Virginia, like utenfor Washington D.C. Sammen med 2200 andre engasjerte kristne, konservative, velgere og aktivister. Dette er en årlig samling som for anledningen har byttet navn, men som har vært inspirasjon blant annet til Oslo Symposium som de har i Norge. I år så er det en litt annen stemning. Det har vært 4-5 veldig innholdsrike år med Donald Trump i presidentstolen. Det har gitt kristenfolket store seire. Samtidig så har det vært noen omkostninger ved det, fordi at den kristenbevegelsen har blitt noe splittet som følge av forskjellig syn på president Trump. Jeg spurte Tony Perkins, som er leder for dette arbeidet, om hvorfor de nå har bestemt seg for å gå back to basic, for å fokusere på de verdiene som inspirerer bevegelsen, mer enn kanskje kandidatene og det politiske partiet. We wanted to lean into the source of our strength. About 3 years ago, out of our Value Voter Summit, we did a nationwide Pray Vote Stand bus tour. We went across the country into churches and different places. And when you look at what's been happening in our country and in other countries as well, this attack on religious freedom, the idea that Christians need to keep their faith to themselves, well, to me, that's an indication that we need to ratchet up the display of our faith. That, if anything, that is the source of our strength. As Paul said in Ephesians 6, be strong in the Lord and the power of his might. So what we've done is we've just simply shifted away from a hotel, an auditorium, into a church. And we are emphasizing the spiritual foundation of not just our country, but of the mandate that we have to be salt and to be light to the watching world. Looking forward to the elections in 2022 and 2024, what role will you want to play on behalf of this movement? Well, you know, it'll be the same as we've done in the past. I do think in the midterm elections in 2022, given the policies that have been pushed by the Democratic Party, that the Republicans stand a really good chance of retaking the majority. You know, I've been around for a while, and I go back to the passage of Obamacare in 2009, and then in 2010, the reform wave that came in pushing back against that government overreach. I think we're at a very similar position where you've got government that has reached into the schools, this critical race theory, this whole sexual confusion element that they've put into our schools. I think you're going to see a stronger pushback than you saw in 2010 with the Tea Party. Abortsaken står veldig sterkt på dagsordenen for denne bevegelsen, har gjort det så lenge jeg kan huske. I år så er det ekstra optimisme.
Som de fleste vet, så utnevnte president Trump 3 nye konservative høyesterettsdommere. Det gjør at høyesterett nå har et konservativt flertall på første gang på veldig, veldig lenge. I disse dager så blir det ført en sak for høyesterett som kan føre til endring i abortsaken, og kanskje til og med fjerne den nasjonale lovgivningen som gir rett til fri abort, og gjør at denne saken havner tilbake hos delstatene. Jeg spurte Michelle Bachmann, som vi kjenner fra Norge, og som også er styreleder for dette arbeidet her, om hvordan hun ser på akkurat den saken. And we are praying over that decision. I think it is highly likely that the Supreme Court members who are sitting today, when this appeal is brought before them, they very well could overturn Roe versus Wade at the Supreme Court level, or they could do make a significant shift in Roe versus Wade. You know, it's interesting, it was in 1973 when Roe versus Wade was decided. And in decades, decade after decade after decade, believers in Jesus Christ and people who aren't believers in Jesus Christ have faithfully prayed to God. And they have asked him, they've given voice to the unborn, to those who couldn't speak. And they cried out to God for justice for those who lost their lives in abortion. I believe that God hears those prayers, he's answering these prayers, and it may be as a result of the Dobbs case that the United States of America actually rolls back the scourge of abortion, which in America has seen the murder of over 63 million American lives due to abortion. Det er uten tvil en spennende tid vi har i møte, også i amerikansk politikk. Og min far har også mer materiale, mer stoff han har skrevet fra sin tur til USA, som du kan lese i kommende nummer av Norge i dag. Ja, og Joel, vet du at vi lager podcaster? Ja, det har jeg fått med meg. Vi gjør det, og Bjørte han lager Oslo Symposium podcast, og den slippes i morgen, og da, den gjesten som han har med seg da, det er Jan Inge Jensen. Han er professor på NLA, og de skal snakke om en rekke forskjellige tema, men de skal blant annet snakke om hvordan vi kan lage gode samfunn, og i den tredje verden. Så hør på dette. Jeg er positivt uhjelp. Jeg har alltid vært en som mener at vi skal gi, både som samfunn og som enkeltindivider. Men det viktigste i den velstandsutviklingen vi har hatt på kloden, det har vært en friere økonomi. Og hvis man også ser på U-land og sammenligner de som har forblitt fattige og de som er i bevegelse i riktig retning, så er det sånn at de som har valgt et fritt næringsliv, de er på vei i riktig retning, mens de andre ikke er det. Jeg husker at noe av det gøyeste jeg visste når jeg var barn, det var å besøke mine venner hjemme, der de bodde, og der de var. Og det er jo egentlig litt det vi gjør i den nye faste spalten vår. Det er helt riktig, for dette er vår menighet, og viser vi forskjellige menigheter, og vi vil at alle skal få lov til å dele det menighetslivet som vi har, fordi vi ønsker, de aller fleste menigheter ønsker andre mennesker velkommen, sant? Vi har lyst til å vokse og bli fler, men i dag så gjør vi det litt annerledes. Fordi Bjørte er i USA, så har han besøkt en menighet som ble plantet i august. Og de har allerede flere tusen møtebesøkende. Og denne menigheten er Nations Church, og pastoren er Daniel Kolenda. Og han er da arvtakeren til Reinhard Bunke, og det forklarer saken kanskje. Men der går Oddleif og Deborah Sandtorf, så nå kan du få høre hva de har å si her. Hei sammen, mitt navn er Oddleif Sandtorf, og
Min hjemmemenighet til vanlig er jo Jesus Church i Oslo med Stefan og Anne som mine pastorer. Men nå er jo vi sendt ut her fra Jesus Revolution for å lære hvordan å gjøre kampanjeevangelisering i stor skala. Og Daniel Kolenda og Reinhard Bonke har jo sikkert de fleste hørt om. Og dette her er da hjemmemenigheten til Daniel Kolenda som ble startet for ja, omtrent en måneds tid siden. De begynte da med 1500 medarbeidere på launch-gudstjenesten. Så dette her er da Nations Church, som vi står rett utenfor her. Så det er en fantastisk menighet som er hjemmemenigheten til meg og min kone Deborah og vår lille Isabella. Nå når vi er her i USA og skal straks nå til Afrika på misjonstur. Selvfølgelig da med CFAN, Christ for All Nations. Og så kommer vi da tilbake igjen til Norge rundt nyttårstider. Så dette her er min menighet. Det var Oddleif Sandtorp i USA i Nations Church, og det var kult å få et glimt der bortifra. Og hvis du følger med på programmet neste uke, så vil du få høre mer om han og konen hans Deborah sin reise i USA, og det eventyret som venter de der borte. Men kanskje du som ser på har lyst til at vi skal vise fram din menighet, for det er noe av det vi liker å gjøre med dette programmet, for vi er så mange som samles i forskjellige steder, i forskjellige menigheter, og noen i store kirkebygninger, og noen i små gymsaler og alt mulig. Og det er utrolig fint at vi kan få lov til å bare dele fellesskapet som vi har med hverandre. Og da kan du få lov til å sende inn et klipp, eller egentlig så kan du få begynne bare med å sende en mail til oss som heter, eller til adressen live@idag.no, og så skal vi hjelpe deg med hvordan du kan sende et sånt klipp sånn at vi kan få lov til å vise din menighet her på programmet. Det har vi veldig lyst til. Men nå, Joel, har du noe på hjertet? Samfunnsutviklingen preger oss. Enten vi liker det eller ei, så vet vi at den utviklingen vi ser rundt oss påvirker. Ikke nødvendigvis grunnlaget vi står på, men det kan fort påvirke vårt fokus og vår frimodighet. Vi kristne og den kristne kirke i Norge er preget av å tidligere ha hatt større innflytelse i samfunnet. Det gjør at vi ikke er like frimodige og standhaftige på vegne av bibelske sannheter. Men i større grad virker vi usikre og utydelige på det vi med stor frimodighet tidligere har kunnet formidle i Norge gjennom flere generasjoner. Før så var det få som utfordret bibelske sannheter og prinsipper. Sånn er det ikke lenger. Tvert imot. I dag er det ikke mange nok som tør å stå imot når rommet for å kunne forkynne det Bibelen formidler blir mye trangere. Kristenfolkets kamp har gått fra å handle om hvordan overbevise om at bibelske sannheter er det beste å bygge samfunnet og politikken på, til en kamp om å i det hele tatt beholde friheten til å formidle bibelske sannheter. Tidsånden har endret seg. Et godt eksempel på dette, det er da Utdanningsdirektoratet for noen uker siden gikk ut og anbefalt at ingen skoler skulle la noen organisasjoner få dele ut bibler på norske skoler. Bibler som elevene helt frivillig kunne ta imot. Dette får også konsekvenser for den kristne kirke i Norge. Mens de største stridsspørsmålene tidligere handlet om dåp og ulike kulturelle uttrykk i ulike menigheter, så ser vi nå pågående interne diskusjoner om familie, ekteskap og de ufødte barna. Hvorfor er det viktig i Norge i 2021 å fortsatt stå fast på grunnleggende prinsipper og sannheter vi finner i Bibelen? For lenge siden så trodde vi mennesker at jorden var universets midtpunkt, og at solen kretset rundt jorden. Man trodde helt enkelt at hele universet var tilpasset og formet etter jorden. Til alle store overraskelser kom en matematiker og astronom ved navn Kopernikus fram til at dette, det var helt feil. Sannheten var at det var omvendt. Solen var i sentrum, og jorden kretset rundt solen. Dette gjorde at menneskene begynte å se på universet på en helt annen måte, og perspektivet ble annerledes.
det har aldri vært viktigere at vi kristne og den kristne kirken i Norge gjør den samme forflytningen i posisjoneringen mellom oss selv og Bibelen. For vi kan lese Bibelen ut fra et perspektiv om at alt kretser rundt oss selv. At det er våre egne vurderinger, våre egne kjepphester og vår egen tidsånd vi legger til grunn. Sånn at når vi leser Bibelen, så leser vi den med det perspektivet at Bibelen kretser rundt oss selv. At det er vi selv som velger hva vi tror og ikke tror på. Men det er ikke dette vi er kalt til. Vi er kalt til å sette Bibelen i sentrum av våre liv, sånn at våre liv kretser rundt det vi finner i Guds ord. Noe annet blir helt feil. Bibelen er et fantastisk fundament for våre liv. Vi har også sett gjennom 2000 år hvordan Bibelen bygger samfunn. La oss ikke velge Guds ord bort til fordel for nye ideologiske strømninger som har preget vårt land kun de siste 10 årene. La oss sette Bibelen i sentrum av våre liv, til og med når det koster, og når det ikke nødvendigvis er i tråd med tidsånden. I Johannes 8, vers 31-32 står det, «Hvis dere blir i mitt ord, er dere virkelig mine disipler. Da skal dere kjenne sannheten, og sannheten skal gjøre dere fri.» Det er kun Guds ord som kan sette mennesker fri. Virkelig fri. Jeg tenker at for at vi skal vinne neste generasjon for Jesus, så må vi be. Jeg tenker det er veldig viktig å være en del av et fellesskap, et kristent fellesskap. Det viktigste for meg i livet er at mine barn blir med meg på veien til himmelen. Ja, vi drømmer jo om å få se mange mennesker frelst. Få se Gud virkelig berøre mennesker. Så jeg har oldeforeldre, besteforeldre som var prest, og mamma og pappa som kristen. Og da blir det veldig sånn stort for meg at jeg tenker at det er min plikt å føre denne arven videre. Jeg synes det er en veldig bra avis, rett og slett. Jeg tenker at vi trenger en kristen avis i tillegg til vanlig sekulær media. Jeg synes det er veldig interessant å se det som Gud gjør rundt omkring i landet og verden. Ja, jeg synes avisen dekker veldig mye bra. Det første jeg leser, det er de personlige historiene. Jeg synes det er aller best. Det berører i hvert fall meg mest. Det beste med bladet er jo at det fronter de kristne verdiene. At det er veldig klart og tydelig i forhold til Bibelen og Guds ord. For å si det sånn, så mobber Tom min mann meg for at jeg leser mer Norge i dag enn vanlig medier, nyheter. Sånn sier det finnes andre ting enn Norge i dag. Nå kan du også bli kjent med Norge i dag. Du kan prøve avisen gratis i 5 uker. Send sms med kodeord PRØVE til 2030 eller ring oss på 55 92 29 00 så sender vi avisen til deg. Alt stoffet i papirutgaven og mye mer er også tilgjengelig i vår nettutgave i dag.no. Klikk deg inn på siden og prøv avisen på nett i 1 måned for 1 krone. Norge i dag er ikke som de andre. Hvis du vil være informert og bli inspirert, må du lese Norge i dag. I sofaen så sitter det en som sikkert mange har hørt synge, men i kveld skal vi også høre han prate. Han er en kjent lovsangsleder og har skrevet sanger som «Ditt kors», «Stor er din trofasthet» og «For så langt». Hjertelig velkommen, Vetle Jaransen. Tusen takk. Veldig hyggelig. Så kjekt. Du er låtskriver, artist, produsent. Har du alltid drevet med musikk? Jeg har egentlig det, altså. Jeg fikk en fiolin når jeg var 4-5 år gammel, og ja, startet der. Så lærte meg gitar og elsket musikk alltid. Så rett og slett. Det vil jeg tro. Litt før sendingen så fortalte du meg det at du heier på fotballaget Odd, men du kommer ikke fra Skien. Du er fra Stavanger. Ja. Fortell litt om oppveksten din. Nei, altså, jeg ble født i Porsgrunn, så der kommer Telemark inn i bildet. Men mamma fikk jobb når jeg skulle begynne i 1. klasse i Stavanger, så da flyttet vi. Og bodde egentlig i Stavanger barneskole, ungdomsskole, videregående.
og trivdes der, rett og slett. Det bra miljø, masse fint musikkmiljø og ja, bra by, rett og slett. Så bra, så bra. Du vokste ikke opp i et kristent hjem, men hvordan var det med tro i hjemmet? Egentlig, vi snakket ingenting om tro, og jeg tror ikke, jeg hadde ikke noe bevisst forhold. Det var ikke sånn antitro, men ingen kristne i familien min, og ingen som, håper å si, brydde seg om tro i hverdagslivet. Nei. Men så skjedde det noe på videregående. Hva var det som skjedde da? Altså, jeg vel egentlig så kleint som at jeg ble litt betatt av en jente, og hun var kristen, og på fredagskveld så var hun på ungdomsmøter, og da var jo det også stedet jeg måtte være for å bli kjent med henne. Klart det, ja. Så. Og hva var, og da gikk du inn i, var det i menighet, hvordan var det på en måte, hvordan endret livet sitt? Litt, sier jeg. Jeg begynte jo rett og slett å gå på ungdomsmøte, og jeg, det er flaut å si det, jeg har jo alltid elsket musikk, spilt gitar og likt å drive med musikk, så jeg begynte rett og slett å lede lovsang i den menigheten også, uten å være kristen, men bare sånn, kanskje jeg kunne imponere litt med sånne musikalske ferdigheter. Og så er det noe rart med det da, når man utsetter seg, eller stiller seg tilgjengelig for Gud, er i møtesettinger, hører ordet forkynt, og jeg tror rett og slett bare den hellige ånd er kanskje litt sterkere enn det vi av og til tenker selv også. Så over tid så bare skjedde noe med meg. Jeg kjente at der likte jeg å være, der kjente jeg på noe jeg ikke klarte helt å sette ord på. Og som jeg i dag tenker da at det virkelig Gud som jobbet med meg, rett og slett. Wow. Vi skal gå litt inn i det som handler om tro og ditt vitnesbyrd etter hvert også, men for å gå litt videre, så fortsatte du med musikk. Det var noe du gjorde når du var for ganske liten av og holdt på med det lenge. Mm. Og du ble ganske sånn proff også. Du fikk platekontrakt. Fortell litt om alt det. Nei, jeg altså flyttet fra Stavanger til Oslo rett og slett for å jakte den popstjerne-drømmen. Hvordan hvordan få leve av musikk og nå ut til mange mennesker. Og jeg vil si jeg liksom klarte første delmål med å få platekontrakt, komme inn i musikkbransjen og få jobbe med mer eller mindre kjente artister i Norge. Og elsket det. Og samtidig er det jo det er et hardt miljø, det er veldig konkurransemiljø med litt spisse albuer. Og det er samtidig tøft å være liksom gutt starten av 20-årene alene i Oslo og leve i den bransjen, rett og slett. Det kan man godt skjønne. Og så har du sagt det at du møtte etter hvert en kristen musikkprodusent. Hva var det som skjedde rundt det? Jeg vil jo si at jeg ble kristen altså i starten av 20-årene, slutten av 10-årene, og kalte meg kristen, men jeg vil ikke si at det nødvendigvis hadde så veldig stor påvirkning på livet mitt. Så jeg vet ikke helt hvorfor, men når jeg da fikk platekontrakt og fikk liksom en sum med penger og de liksom, nå finn forskjellige folk å jobbe med, så tenkte jeg rett og slett, kanskje en av de folka jeg skal jobbe med, det hadde vært litt kult hvis det var liksom en kristen fyr. Jeg likte jo lovsang og visste at det er mange flinke folk i kirka også. Så litt tilfeldig så ringte jeg den eneste personen jeg visste som liksom var kristen tydelig produsent, og liksom, skal vi jobbe sammen? Og da svarte han meg rett og slett nei. Men ikke på en sånn kjempeavvisende måte, men mer sånn, men jeg kjenner en annen som du kanskje kan ha litt bedre kjemi med, sånn musikalsk. Og da møtte jeg en som heter Tore Kulleseid, som har vært en stor bidragsyter inne i Impuls og Imekirka i Stavanger. Så vi connecta, begynte å skrive litt musikk sammen og spille inn musikk. Og det er noe spesielt med de menneskene som kanskje Gud sender inn i livet ditt da, som du ikke helt så for deg eller hadde møtt på ellers. Så gjennom det mennskapet så fikk jeg rett og slett være med på andre ting. Blant annet da Tenoasa i 2015, som for meg ble liksom skikkelig livsforvandlende møte, hvor jeg
ja, så karismatisk kristendom eller en hellig ånd virker I så mange ungdommer på en helt ny måte for meg. Fantastisk. Så det var et før og etter denne kristne musikkprodusenten og tenåret? Definitivt, altså. Det, for meg så står det bare den sommeren frem som et skikkelig vendepunkt I livet mitt. Fra å kalle meg kristen, og jeg tror virkelig at jeg var kristen også, men til å virkelig tenke at vet du hva, Gud vil noe med livet mitt også her og nå, og jeg vil virkelig gjøre en endring for å virkelig gå all in. Så endte du opp etter hvert I Philadelphia og Oslo, og du begynte å gå I menighet fast. Hvorfor var det viktig for deg etter en sånn opplevelse? Altså, jeg var rett og slett bare sulten for mer. Jeg har ikke en bedre forklaring. Jeg hadde erfart noe og tenkt at dette må være mer enn liksom en uke på en festival. Jeg vil håpe å si oppleve det igjen. Og da, litt tilfeldig, så havna jeg I Philadelphia, for det var noen andre jeg ble kjent med på Tenåse som gikk der, og så fant jeg meg til rette, rett og slett. En av de, du møtte jo mange kristne selvsagt I Philadelphia Oslo. En av de du møtte, det var en ved navn David André Østby. Fortell litt om det. vi connecta, altså vi klikket veldig godt med en gang, fordi vi elsket å skrive musikk, elsket musikk, og også på liksom vennskapelig plan så merket vi at vi har en god kjemi. Så vi bare tenkte, skal vi prøve å skrive sammen en gang? Så da fant vi et gammelt lagerom I Philadelphia, det eneste som var ledig. Satt oss ned og begynte liksom ta fram hver vår gitar og skrive litt. Og kjente at dette både et vennskap rent sånn sosialt og relasjonelt, men det også, vi klikket veldig musikalsk. Og så jo David litt eldre enn meg. Ikke at han veldig gammel, men noen år lenger enn meg. Så fra liksom det første skrivetimene sammen da, til nå, så har jeg fått være med han mye på hans reise og lære. Og jeg har rett og slett fått liksom tatt del I hans erfaringer også, som har vært veldig, har vært og veldig viktig for meg fremdeles, rett og slett. En av de sangene dere skrev, sikkert på dette lagerommet I Philadelphia Oslo, det var en sang som heter Ditt kors. Ja. Fortell litt om historien bak den sangen. Det var jo faktisk det var den første låta som jeg og David skrev sammen. Og bakgrunnen for Ditt kors, det høres kanskje litt som Ditt kors over meg, som vi synger I sangen. Det kan høres litt rart ut. Men det virkelig at altså tanken bak låta var at jeg kan få lov til å stå under korset med liksom Jesus over oss som beskytter og som kjemper for oss og som han og litt sånn vittnesbyrd på det jeg hadde opplevd I livet mitt at selv når jeg ikke visste det eller så det selv så var det noen over meg som passet på meg og som kanskje ledet meg på noen veier som jeg ikke ville funnet selv rett og slett. Jeg er jo en av de mange som har blitt veldig velsignet av de lovsangene dere har skrevet sammen. Og jeg har tenkt av og til på det. Hvordan det for dere som har skrevet noen av disse tekstene å høre andre mennesker tilbe Gud med de tekstene dere selv har skrevet? Hvordan det? Det altså, kan man oppleve noe større? Jeg må innrømme, det ganske surrealistisk. Jeg kommer aldri til å glemme første gang jeg liksom gikk inn I Philadelphia-kirka I Oslo, som en ganske stor kirke med mange unge voksne, og se liksom rundt meg, og se så mange mennesker som blir berørt av Gud gjennom si, mine gaver, eller mine talenter, eller det jeg har blitt gitt. Da. Uten at det på en måte handler om meg spesielt, men at jeg kan få lov til å bruke det som jeg tror Gud har gitt meg, tilbake til hans kirke. Det rett og slett bare veldig rørende og så får man liksom litt sånn ærefrykt også man, jeg prøver virkelig å la de lovsangene jeg skriver være inspirert av Bibelen og ikke bare ting håper å si, som jeg tenker på ut av intet fordi jeg prøver å ha respekt for det at jeg legger jo ord i munnen til andre kristne og får lov til å være med å forme troen til ja, andre mennesker. Så jeg tror I hvert fall det viktig å ha et reflektert og forhold til akkurat det. Wow.
Og så, i tillegg til å skrive sanger, sikkert, du har sikkert fortsatt det også med andre, og blant annet ved andre, så begynte du etter hvert et par år siden å gi ut egne låter. Hvordan var det? Var det et stort skritt? Det var et veldig stort skritt, må jeg innrømme. Det, jeg følte liksom det var det siste steget ut av komfortzonen og ut av liksom popvetle, jakten på det liksom sekulære bransjen. Virkelig, virkelig gå all in som kristen inn i, inn i lovsangsverden og sette mitt navn på det. Det er veldig lett å stå bak for eksempel David André eller andre ting, men å virkelig sette mitt navn og stempel på det der ute i verden. Alle får med seg liksom den tydeligheten som ligger i det. Så det må jeg innrømme var litt skummelt. Kjente litt på sånn frykt, hva det andre tenker om meg når jeg på en måte blir så kristen offentlig. Som jeg sa, så blir jeg jo kristen altså utover i livet mitt. Så spesielt alle de menneskene jeg kjente før jeg møtte Jesus, hvordan vil de se på meg etter de hører den nye musikken min? Det var rett og slett et stort steg for meg, men jeg er veldig glad nå at jeg gjorde det, for det, ja. Ja. Det som kjenner til mye av den musikken du har gitt ut, er at du har tatt gamle tekster, som folk sikkert har sunget på bedus rundt omkring i mange, mange ti år, ja. Og så har du gitt en ny drakt. Hvorfor har det vært viktig for deg? Egentlig har to årsaker. For det første så tror jeg jo bare det er lov å være litt intensjonell, litt smart. Altså, kirken er et fantastisk sted fordi det samler unge, gamle og alt mellom. Så i stedet for å prøve å ha musikk i kirka som bare treffer én målgruppe, så har jeg rett og slett tenkt at hvorfor ikke prøve å lage noe som favner bredest mulig? Så det er selvfølgelig en viktig grunn. Men jeg tror også rent liksom teologisk hva kirka er ment til å være. Så bygger vi jo kirke på tradisjonen, på det gamle, men relevante budskapet om Jesus. Og så tror jeg samtidig på en Gud som alltid skaper noe nytt. Men jeg har ikke lyst til å avskrive det som har vært før. Det er så mye bra i gammel teologi, i gammel kirke, i gamle tekster. Så ja, jeg har rett og slett bare prøvd å finne min vei til å forene tradisjonen og det nye, og se hvordan, ja, den spenningen som det kanskje er, men hvordan det kan forenes. Det synes jeg bare er spennende, både i musikk og kirkeliv og teologi generelt. Det er veldig kult. I august i år så gikk du fra å hete Vetle Jarransen til å hete Vetle Kasin Jarransen, og du gifte med din Åse Marit. Fortell litt om det. Nei, vi gifte oss i Norges varmeste by, Perlen, Notodden, i Telemark. Og ja, veldig, jeg må jo si veldig hyggelig og pen jente, er det lov å si på TV? Ja, det synes jeg er lov å si. Ja, nei, vi møttes i Philadelphia kirken i Oslo. Og ja, var venner en lang stund før det. Før hun så det samme i meg som jeg så i henne. Ja, sånn er det. Helt til slutt, har du et råd til en ung, single, kristen fyr som meg? Vær deg selv, men faktisk tør å spørre noen ut på date. Det er alt for mange gutter som sitter litt passive og venter på at den perfekte anledningen skal komme. Men ja, det er ikke verre enn å sende en melding. Nei, det tror jeg nok du er rett i. Hvis det er en som er enig med deg, så er det en som sitter i USA nå, han heter Bjart Ystebø. Så det er en mening. Vetle Jarransen, tusen takk for at du ble med på Live fra Bergen her i kveld. Og vi er så heldige at du har med deg gitaren her i kveld. Så i stedet etterpå, så skal du få lov til å fremføre den sangen for oss. Og det er vi veldig, veldig glad for. Men først det, så skal vi få Guds ord med Linn. Vi skal snakke om et fenomen som jeg har oppdaget, og som jeg lurer på om kanskje du lider av. Det er koronatvilen. Har du kjent på koronatvil? Det er tåken som kommer sigende i etterkant av krisen vi har vært i. Den
efterlot mange kristne I et tåkete landskap der de ikke lenger klarte å se Jesus. De ante ikke hvor de skulle gå og tvilte på alt med Bibelen og menigheten og hele pakken. Jeg har to viktige spørsmål til deg. Det første spørsmålet strever du med tvil etter korona? Og det andre det lenge siden du har dusjet? Ja, dette henger faktisk sammen, og jeg skal forklare hvordan. De fleste av oss flinke til å dusje etter at vi har svettet. Når vi har arbeidet hardt, så kjenner vi behov for å dusje og bli ren igjen. Når vi var aktive I menigheten før korona, så tjente vi fellesskap og sto på I arbeidet og tjenesten uke etter uke. Vi ledet, vi ryddet, vi kokte kaffe, vi forkynte, vi lovsang og vi gikk på bibelgrupper. Men så kom korona, og vi falt alle ned I sofaen. Det føltes ganske trygt og godt der hjemme I starten av koronatiden. Det var I grunnen litt deilig med noen rolige uker. Det opplevdes litt som vi fikk en ekstra ferie, og vi fant oss godt til rette hjemme I den nye rolige tilværelsen. Problemet at vår fiende, djevelen, tok ikke koronaferie. Fra at vi var I aktivt menighetsarbeid, vant til å kjenne på nødvendigheten av å hente daglig styrke til arbeidet fra Bibelen, fra forkynnelse og å bli forfrisket I tilbedelsen, så følte vi ikke lenger at vi trengte en frisk dusj fra Herren. Vi satt jo bare hjemme I våre trygge hjem. Dersom du blir sittende I en sofa en hel dag uten å arbeide, da svetter du ikke. Det gjør at du ikke får behov for å dusje heller. Men etter hvert, når dagene går og du fremdeles sitter der, så begynner kroppen I sofaen å lukte. Og det dunster kroppsduft. Lukten fra kjøttet legger seg som en tåke rundt deg I sofaen. Og denne vonde lukten kommer så gradvis at du ikke merker det. Og så satt du der innhyllet I din egen stank. Sånn kom koronatvilen hjem til deg. Du har følt deg trygg der hjemme, trodd at troen på Jesus ikke trenger næring når det ikke noe som leveres ut, og så har tvilen innhyllet deg I den stramme lukten. Troen din har rett og slett vært sultefòret. Troen har prøvd å leve på gammelt tørt brød fra 12. mars, Og nå I oktober 2021 din tro I ferd med å dø I tvilens tåkeheim. Du har ikke stelt godt med deg selv, og du har glemt å dusje din ånd I Jesus sin dype kjærlighet til deg. Du har glemt å rense deg I hans blod I nattverden, og heller ikke spist av den rike næringen I Guds ord. Kjøttet vårt produserer fett gjennom porer I huden, som lukter dårlig om vi ikke dusjer og vasker oss. På samme måte har koronatiden produsert tvil I tanker, og det nå på tide å våkne opp. Våkne opp, du som sover. Du må redde din egen tro ved å komme deg I dusjen. Kom deg på beina og gå inn I dusjen av Guds nærvær ved å tilbe Jesus. Kom deg tilbake under forkynnelsen, det forfriskende regnet som I bibelhistoriene, og bygg opp din egen tro med tungetalen fra himmelen. Da skal du se at tåken letter rundt deg, da vil tvil din forsvinne, og du vil igjen dufte som en blomstereng midt I forsamlingen av dine brødre og søstre I menighetsfellesskapet. Akkurat nå kan du ta farvel med din koronatvil, og ta imot Jesus sin dype kjærlighet til deg igjen. Alt kommer for dagen når det blir avslørt av lyset, og alt kommer for dag, som kommer for dagen lys. Derfor heter det, våkne opp, du som sover, stå opp fra de døde, og Kristus skal lyse for deg. Pass derfor nøye på hvordan dere lever, ikke som ukloke mennesker, men som kloke, så dere bruker den dyrebare tiden godt, for dagene onde. Tusen takk for andakten, Linn. Det virkelig så viktig at vi alle våkne. Det
Dette har vært en veldig fin kveld, og veldig gøy å ha deg her, Joel. Jo, takk for det. Hvis du ser på pappa, så tenker jeg at du kan egentlig bli vekk I USA en uke til. Det går helt fint for meg. Ja, han kan bare slappe av. Ja, jeg synes egentlig det. Ja, men så gleder vi oss veldig til å få han tilbake igjen her til neste tirsdag. Det gjør vi, og hvis du synes det har vært interessant å høre både om det som nå rører seg I det politiske livet, både I Norge med ny regjering, men også det som skjer I USA, så anbefaler jeg deg å ta en titt på Norge Dag sin nettavis på idag.no. Ja, og Bjarte fremdeles I Amerika, og han skal skrive flere spennende saker til neste ukes avis. Så da, hvis du har lyst, så kan du henge deg på og prøve et gratis abonnement på Norge I dag. Da kan du få avisen gratis hjem til deg I 5 uker, så sender du en SMS til 2030, og så skriver du prøve. Så kommer den hjem til deg. Ja. Vi skal snart gå på Facebook Live. Men hvor mye betyr lovsang for deg, Joel? Det betyr utrolig mye. Det jo virkelig, og jeg synes det fantastisk å nettopp høre fra folk som Vetle Jørgensen, fordi at det noe med det at det å tilbe gjennom lovsang, det en måte å komme inn I Guds nærvær på som helt, helt fantastisk. Ja, så jeg det en stor velsignelse. Helt enig med deg. Vi skal straks snakke med Vetle på Facebook Live. Men helt til slutt I kveld, så skal vi få lov til å høre en sang. Dette ditt kors med Vetle Jørgensen. Vern og skjold Alltid faste borg Du omslutter meg Alle nederlag Og alle tapte slag vunnet I deg Ditt kors over meg I nåden jeg fri Fra alt som binder meg Din seier ga meg liv Ditt kors har merket meg Med evig kjærlighet All min styrke I deg Ditt kors over meg Jeg senker skjoldet ned For du har gitt meg fred Du kjemper min strid Og frykten må gi tapt For deg gitt all makt Til evig tid Til evig tid Ditt kors over meg I nåden jeg fri Fra alt som binder meg Din seier ga meg liv Ditt kors har merket meg Med evig kjærlighet For all min styrke I deg Ditt kors over meg Jeg ser meg aldri tilbake igjen For du håpet som bærer meg frem Og hver en kamp vil du kjempe med meg Mitt liv I deg Mitt liv I deg oh, oh. Jeg ser
tilbake igjen. For du håpet som bærer meg frem. Og hver en kamp vil du kjempe med meg. Mitt liv i deg. Mitt liv i deg. Ditt kors over meg. I nåden jeg fri. Fra alt som binder meg. Din seier ga meg liv. Ditt kors har merket meg. Med evig kjærlighet. For all min styrke i deg. Ja, all min styrke i deg. Ditt kors over meg.